Den er på? Ja. Velkommen alle sammen til dette arrangementet om klimarisiko som Norsk Klimastiftelse og Fremtiden Våre Hender arrangerer i fellesskap. Mitt navn er Lars Henrik Pormikkelsen. Jeg er leder i Norsk Klimastiftelse og skal være ordstyrer for denne, ja, disse innleggene og dette, den debatten som varer da frem til 15:30 i dag. Da skal vi avslutte. Og på få år så har jo klimarisiko, det har jo kommet som en kule inn i norsk offentlighet. Det er ikke så mange år siden hvis du søker på klimarisiko, så fikk man null treff, og nå ser du at bare på under denne uken her, så er det flere arrangement som berører samme tema. Denne høsten her, så er det flere utvalg som er i arbeid, som gjør at politikerne også må diskutere dette i større grad. Du har et ekspertutvalg ledet av Øystein Thøgersen ved NHH, så har du Morten Skanke-utvalget som kommer litt senere. Dette kommer vi tilbake til. Men i tillegg til å adressere de litt mer kjente størrelsene i klimarisikodebatten i Norge, så har vi også introdusert et nytt tilleggsspørsmål som vi ønsker å belyse her. Og det går på i hvilken grad skal vi også ta hensyn til klimakutt i diskusjonen om klimarisiko? Eller om sistnevnte utelukkende er et finansielt spørsmål. Vi skal utfordre politikere, høre hva de mener, men aller først skal vi ha noen innledninger. Og da er førstemann ut, det er Anja Bakken Riise, som er leder i Fremtiden Våre Hender. Og hun skal si litt om hvorfor vi har valgt denne tittelen for arrangementet. Vær så god. Yes, kan dere høre meg? Så bra! Har vi en klikker, eller skal jeg gå litt frem og tilbake? Det høres bra ut. Jeg er ganske flink til å gå frem og tilbake. Veldig hyggelig å se at så mange har funnet veien hit. Jeg heter Anja Bakken Riise, altså leder for Fremtiden i våre hender. Og i dag så skal vi snakke om klimarisiko. Og spørsmålet vi stiller er hvordan klimarisikoreduserende tiltak, jeg tror det blir mange sånne tongue twisters her i dag, vil ha størst klimaeffekt. Jeg skal si litt om hva det er som får oss til å stille det spørsmålet. Og så har jeg tre hovedbudskap til dere her i dag. Men først så skal vi en liten tur til Indonesia. For 5 år siden så besøkte Fremtiden i våre hender kullgruven Adaro. Adaro Energy i Kalimantan på Indonesia. Gruven er et dagbrudd som skaper et åpent sår i Borneos ellers så grønne jungel. Og da vi besøkte gruva og dokumenterte forholdene der, så var både KLP og det norske oljefondet inne i. De hadde investert i Adaro Energy. Året etter så var oljefondet ute av kullgruva på Indonesia. 2 år senere var KLP ute av Adaro Energy. Og både KLP og oljefondet var ute av alle kullgruva. Takk. Vi tar det. Men altså, uttrekk fra kullgruva som det her skjer, ikke bare av hensyn til klima og etikk. Mange investorer vil også se at klimaverstinga kull er ikke nødvendigvis en spesielt lønnsom og sånn sett økonomisk god investering i en klimavennlig fremtid. Men det peker på hvordan aktører som KLP og oljefondet, og egentlig hele finanssektoren, er i endring. Det er et godt eksempel på hvordan klimarisiko vil påvirke og endre næringslivet, og også hvordan vi tar beslutninger om hva vi skal investere i Norge og i verden i årene fremover. Men klimaendringer har allerede preget livene våre. For det brenner under beina på oss, og det har vi for alvor fått kjenne på denne sommeren. Og dette er bare et lite utklipp av noen av de sakene som viser det, fra både smått til stort, som at hunder må gå med sokker fordi det er så varmt på bakken, til at han Arnt måtte holde seg inne på hotellet i sommer, når han egentlig skulle være ute og kose seg. Men så har vi også de langt mer alvorlige sakene. At avlingen i Norge sannsynligvis halveres, at bønder må sende dyrene sine til slakt fordi at det er fôrkrise i hele Nord-Europa,
Og ikke minst at steder, blant annet i Kina, sannsynligvis kommer til å bli ubeboelig i løpet av de neste 50 årene på grunn av heten. Klimaendringen i gang. Tida for da vi trenger tunge forskningsrapporter fra FN eller propagandavideoer fra amerikanske presidenter for å bevise det her forbi. Og konsekvensene av denne ekstreme varmen en del av det vi kaller finansiell klimarisiko. Det fører til enorme økonomiske tap. Hvor store tap varmen vil ha ført til for Norge i sommer, det vet vi ikke enda. Anslagene på hvor mye det vil koste norske bønder og norsk matproduksjon varierer fra 1 til 5,5 milliarder norske kroner. I fjor så vi hvordan store flommer i Norge og i verden førte til enorme ødeleggelser. Folk mistet husene sine, veier ble ødelagt. Og det her det vi kaller for fysisk klimarisiko. Men så har vi også det vi kaller for overgangsrisiko. Nemlig risikoen for økonomiske tap hvis man investerer i selskaper som ikke kommer til å overleve de endringene som vi skal gjennom. I en verden der vi skal kutte utslipp kraftig, så det ikke rart at forventet inntekter fra kullgruva, som den i Kalimantan i Indonesia, går ned. Dette det investorer verden over i ferd med å ta inn over seg. Og det gir oss overskrifter, skal vi se? Nei, det gir oss overskrifter som det her. Altså verden over så ser stadig flere ansvarlige investorer, som trekker seg ut av bransjer og selskaper som forbindes med høy klimarisiko, som kull- og oljeselskaper. Og det siste året har særlig klimarisiko vært et skikkelig buzzword, kanskje særlig etter at Mike Carney, sentralbanksjefen i England, og tidligere New York-ordfører Michael Bloomberg, ble satt til å lede en gruppe investorer som heter Task Force on Financial Disclosure, også populært kalt TCFD, som har jobbet med å finne ut helt konkret hvordan kan investorer forholde seg til klimarisiko, en håndbok for hvordan man kan rapportere på og analysere klimarisikoen til selskapet. Og dette har også kommet til norsk finansbransje. Det et stort framskritt. Men samtidig så vil jeg si det her. Det at finansbransjen tar hensyn til klimarisiko, vil ikke redde verden alene. Finansbransjen utvilsomt en avgjørende medspiller for at vi skal nå målene i Parisavtalen. Vi må ha dem med på laget. Men det ikke finansbransjens ansvar eller hovedformål å redde verden. Og det skal det kanskje heller ikke være. For det dessverre ikke alltid sånn at det som dårlig for verden, også dårlig business. Her ser dere noen ganske ferske saker om lønnsomheten i oljebransjen i løpet av det siste året. Mer olje enn karbonbudsjettet tillater kan rett og slett være god business. I flere år fremover, og med de målene og med de rammene som lagt i dag. Og hvis det skjer, så det naivt å tro at finansbransjen skal vende seg helt vekk fra den bransjen. Klimaverstinget kan altså fortsette å få finansiering i mange år fremover. I går så var jeg på et seminar i regi av Equinor, der de ble utfordret på de risikoene som de potensielt, sannsynligvis, står overfor. Og de svarte med at de lager sine energy perspectives, der de har ulike scenarier for norsk olje og gass. Men konklusjonen var det samme som de pleier å si. At norsk olje og gass kommer til å være lønnsomt i mange år fremover. På den andre siden så har du sitater som det her, som fra Dagbladet sin veldig gode dokumentariske artikkelserie. Den heter Brent jord. Og der de har intervjuet en rekke klimaforskere. Og Tore Furevik sier det her. Hvis politikere og lobbyister skaper et inntrykk av at det rom for norsk olje i 2070, da må forskere kunne protestere. Det å skape seg en livsløgn og tro at den oljevirksomheten vi planlegger passer innenfor Parisavtalen. Vi kan ikke tillate nye felt.
Vi kan muligens utnytte felt som allerede er utbygd og i produksjon. Resten må stoppes. Og hvis begge har rett, så har vi ikke ambisiøs nok klimapolitikk i dag. Vi snakker om å redusere på etterspørselen gjennom nullutslippstransport og så videre. Men dersom de klima- og miljømålene og tiltakene som vi har satt i gang ikke gjør om på ligningen til Equinor og norsk olje og gass, så betyr det at vi ikke har strenge nok klimamål og tiltak til å kunne nå 2-gradersmålet. Med andre ord, dere politikere, som det sitter i hvert fall en del av dem på første benk her, dere spiller en rolle. For det er dette dokumentet som rammen for det vi nå omtaler som klimarisiko. Parisavtalen vedtatt av verdens ledere i 2015. Klimarisikoforståelsen til næringslivet og til finansbransjen er formet av politiske føringer. Det er reguleringer og forventninger til fremtidige reguleringer som er nødvendige for å nå Parisavtalens mål, og som gjør at finansbransjen kan ta sine helt nødvendige og ta gode klimarisikovurderinger. Hvordan politiske tiltak som vedtas, hvordan politiske tiltak som vedtas, er det som vil være med på å styre denne utviklingen. Endre Norge oljeskatteregime. Hva med statlige eierandeler på norsk sokkel eller i oljeselskaper? Gjør man det lettere og mindre risikabelt å investere i de gode klimaløsningene? Til vinteren så skal klimarisikoutvalget levere sin rapport. Jeg håper at utvalget ikke bare vil se på hva som reduserer Norges klimarisiko, sin økonomiske klimarisiko, men at de også vil se på det vi spør om i dag, hvordan tiltak i klimarisikoverktøykassa vil også bidra til effektivt å stanse klimaendringen. Derfor er mitt tredje og siste budskap i dag. Man kan ikke bare se på den økonomiske risikoen. Klimarisikotiltak må ses i sammenheng med klimaendringen. For i tillegg til de ulike selskapsanalysene, mener jeg at vi, og i høyeste grad så inkluderer det her også investorer, bør tenke på klimarisiko som noe overordnet. Og det er ikke alene om å mene, det sa også tidligere nevnte Mark Carney, altså fra Bank of England. Han uttalte tidligere i år at klimaendringen kan ha katastrofale følger for finansbransjen. Og det er jo i grunnen en selvfølge. Klimaendringen truer all virksomheten på jorda, for det truer måten vi lever på. Derfor må tiltak mot klimarisiko også innebære at man faktisk kutter utslipp. Å forebygge klimaendringer er det viktigste tiltaket vi kan igangsette for å redusere klimarisiko. Vi kan styre lover, reguleringer, finansstrømmer og utslipp. Men vi kan ikke kontrollere naturens tålegrenser og hvordan naturen responderer på utslippene. Takk for meg. Takk skal du bære stemmen min gjennom lokalet. Det er bra. Nå skal vi ha et kjapt lite mikrofonskifte. Nå har vi startet på en måte med frivillig sektor. Nå er neste person ut. Det er da representant for Akademia. Og det er Kristine Alnes, som er seniorrådgiver hos CICERO, Senter for klimaforskning. Og hun skal på en måte diskutere dette om utgangspunkt fra hennes ståsted hos CICERO. Så da er du på. Ok, flott. Takk. Varsågod. Da er alt på her og lyden. Først en liten advarsel. Forrige gang jeg snakket foran så mange mennesker som dette her, så besvimte jeg. Så hvis jeg ser litt blek ut, så er det ikke bare fordi at temaet her er så dystert. Så jeg skal snakke, for de som ikke kjenner CICERO, så er vi en klimaforskningsinstitutt. Og stort sett så driver kollegaene mine med kompliserte modeller for atmosfærisk, for å se konsentrasjoner av CO2 i atmosfæren, eller de undersøker hvordan holdningene blant folk er for klimaendringene, og vi jobber da også med klimafinans. Og vi begynte å jobbe med finansbransjen for 10 år siden, fordi at vi følte at politikerne ikke gjorde nok
for klima, eller mot klimaendringer, og at vi også måtte få med oss denne bransjen. Så vi har jobbet i 10 år både med grønne obligasjoner og med å formidle klimarisiko. Så det litt hvorfor vi interessert i dette temaet. Som ble nevnt av Anja tidligere i dag, så ikke jeg den eneste som har blitt dehydrert i sommer. Det som litt viktig å formidle i forhold til den varme sommeren vi har hatt i år, er at det her er en sammenheng og det samspill mellom klimaendringer på den ene siden, og også tilfelligheter. Så hadde det ikke vært for klimaendringene, hvor vi allerede har kommet opp på 1 grad, så hadde vi ikke hatt en så varm sommer som i år. Men neste sommer kan godt bli 10 grader og regn. Og det er helt innenfor det vi forventer i forhold til klima. Det som er nytt, og som vi ser tydelig også i år på grunn av den varme sommeren, er at det er varmere enn vi skulle forvente når vi også tar klimaendringene inn i modellene. Så det vil si at vi vet ikke, det er mye mer usikkerhet i forhold til været nå enn det det var før. Og nå, vi kan bruke modellene våre, og de ser bakover, men det er veldig vanskelig for oss å bruke de for å spå fremover, fordi vi er nå på vei fra en klimazone til et annet. Og da er jo spørsmålet, hvor varmt blir det? Hva er fremtidens klima? Og Parisavtalen, der er ambisjonen 2 grader. Hvis vi teller opp de avtalene som, og forpliktelsene som landene har gjort i dag, så er det rundt 3 grader. Men så ser vi også at det er noen land, og særlig da hvis man følger en nordamerikansk politiker og ser på, følger litt med på Twitter, så kan man begynne å tenke at det er litt mer mot 4-5 grader vi er på vei. Så her er det mye usikkerhet, og er det nettopp den usikkerheten her som skaper risiko. Hadde vi visst at vi var på vei mot 3 grader, så hadde det på mange måter vært enklere å vite hva vi skal gjøre for å sikre oss mot klimaendringene. Og også som ble nevnt av Anja i forhold til risikomenneskende tiltak, så viser alle beregninger at en 2-graders verden koster langt mindre i forhold til skader enn en 3-graders verden. Og noen forsikringsselskap har også sagt at en 4-5-graders verden, den kan de ikke forsikre. Så det er stor forskjell i hva vi kan forvente oss av kostnader fra klimaendringene, om vi er 2 grader, eller 3 eller 4-5. Og her går det også, jeg synes igjen at Anja hadde en god introduksjon her til de forskjellige typene av klimarisiko. Så hvis man ser på, jeg skal snakke litt om hva som er de største risikoene for norsk finansbransje og for Norge. Og det kommer også igjen på hvilke scenarier man bruker. Så hvis man ser i 2-graders scenario, da er disse overgangsrisikoene, og her dette er typisk karbonprising, men det kan også gå på ting som at forbrukere har andre forventninger. De vil heller kjøpe elbiler, de vil ha produkter som har lavere CO2-avtrykk. At den nye generasjonen ikke vil jobbe for fossilbransje, det kan være et annet eksempel på sånne overgangsrisikoer og teknologi. Men så har du da fysiske risikoer. Og på kort sikt, hvis man tenker i et 10-årsperspektiv, så har vi 10-20 år, så har vi låst inne disse fysiske risikoene. Så da vet vi stort sett hva vi kan forvente oss. Og det kan jo være litt av grunnen til at når jeg snakker med visse investorer som har korte investeringshorisonter, så sier de, ja, dette med stranded assets for eksempel, det tror vi godt at det kan godt være noe, men jeg skal ha en investering for 1 til 2 år, og det kommer ikke til å skje noe på den tidshorisonten. Så her er det hva som vi tror vil være det viktigste av de fysiske og overgangsrisikoene. Det kommer også an på hvilke scenarier vi bruker. Og da, jeg skal gå fort gjennom de fysiske klimarisikoene. På CICERO så hadde vi en rapport som het Shades of Risk, hvor vi så på alle IPCC-rapportene og den nyeste forskningen, og prøvde å kategorisere hva som var de mest nærliggende risikoene fysisk for hver region. Og her vet jeg at EU har gjort et glimrende arbeid med å undersøke hvordan risikoen for fysisk risiko i andre land kommer til å påvirke oss. Så det skal jeg ikke gå inn på nå.
for det skal Hanne snakke om senere. Men hvis dere ser på Nord-Europa her, så ser dere at det storm og flom og mer regn som hovedrisikoene som vi står overfor. I global sammenheng når det gjelder fysisk risiko, så Norge ganske heldige, men også her så vil vi oppleve mer ekstremvær, og særlig da mer vann. Altså mer tørke som vi så i år, det kan også hende, men det vi hadde ikke forventet like mye skader fra det som vi kan i forhold til flom. Når vi snakker da om utslippstiltak, som den andre delen av dette arrangementet her, så det ikke så lett å knytte disse tiltak som ser på hvordan vi skal forberede oss bedre til flom, direkte til utslipp. Men det vi alltid ser på når vi jobber med finansbransjen og på prosjekter, at man må både se på lavkarbon og klimatilpasset. Hvis man har et solcelleanlegg som ikke tåler ekstremvær, det ikke et godt klimatiltak. Det heller ikke et passivt hus, hvor det ikke lagt opp til at det kan ta imot overvann på en god måte. Så igjen her så må man se på begge deler, og vi opplever også at finansbransjen, særlig i det grønne obligasjonsmarkedet, så begynner de å bli mer opptatt av å se disse tingene i sammenheng. Så hvis vi snakker litt og går inn på det med overgangsrisiko, som de fleste i finansbransjen i dag mener kanskje viktigere for Norge enn den fysiske risikoen, ikke at det ikke må tas inn også, så det da hører vi ofte om stranded assets, og det jo det at for eksempel fossil infrastruktur, at det skal gå ned i verdi eller ha null verdi, fordi at vi velger å gå bort fra olje, fordi vi skal ha lavkarbonsamfunn. Og igjen her, vi vet hvilken retning det går, men det handler mye om hvor fort det der risikoen er. Og det er usikkerhet også. Det finnes, når vi ser på utslippsreduserende tiltak, så finnes det noe norsk forskning, blant annet en rapport fra Framtiden i våre hender, fra en SSB-forfatter Taran Fern, som har vist at det kan ha effekt, utslippsreduserende effekt, og redusere utvinning på norsk sokkel. Så hvis man ser rent sånn økonomisk teoretisk på det, så skulle man tro at hvis vi reduserte oljeutvinning her, så ville et annet land hoppe inn og ta over, slik at det ville bli dekket opp. Men det finnes da noe norsk forskning som tyder på at det kan ha en utslippsreduserende effekt. Jeg skal komme litt tilbake til dette her på investorsiden. Og jeg tror også at dette kommer til å bli noe som blir tatt opp i panelet for politikere. Det finnes også, og jeg har allerede snakket om den nye generasjonen som ikke nødvendigvis vil jobbe i de bransjer med høye utslipp. Når vi snakker om klimarisiko, synes jeg også at det viktig å snakke om mulighetene. Fordi selv om de studier som ser på klimaendringene makroøkonomisk og globalt, de viser stort sett overalt at vi vil ha det vil ha en negativ økonomisk effekt. Men det vil ikke si at alle vil tape like mye. Det vil være noen vinnere, og det vil være noen tapere i denne overgangen også. Og da elbiler en veldig godt norsk eksempel, og en suksesshistorie for det. Selv om kanskje ikke Tesla ser ut som den beste, tryggeste investeringen akkurat nå. I forhold til type investeringsstrategier som investorer kan bruke, så har vi snakket litt om divestment. Det da å selge seg ut av fossile investeringer, og om grønne obligasjoner. Ny forskning gjort fra kolleger av meg fra CICERO viser at den totale man kan få en utslippsreduserende effekt av disse investorstrategiene, og at det kan være en nedgang i kull på ca. 2,5%, og at utslippene fra disse strategiene kan tilsvare de samlede utslipp fra EU og Japan. Så det vil si at det en effekt, men også kanskje mye mindre enn det som mange i denne bransjen forventet seg. Så det trengs, dette et tema hvor det trengs mer forskning på. Og nå ser jeg at tiden snart ute, så jeg skal bare avslutte og si at
Jeg tror at grunnen til at det ikke er så lett for oss å gi noen svar om nøyaktig hvordan klimarisikotiltak og utslippsreduserende tiltak henger sammen, er fordi at finansbransjen har tenkt på det fra sitt ståsted for å redusere risiko, og de kan påvise reduksjon i CO2 fra sin portefølje. Og så har politikerne tenkt på det på, fra den andre siden, og at man må da snakke mer sammen og ha mer forskning for å knytte disse to. Så jeg gleder meg veldig til politikerpanelet, også for å høre fra DNB. Takk. Det var veldig bra. Vi kom inn på at det med muligheter for en bransje som har sett mulighetene i klimarisiko, det jo konsulentbransjen. Og neste innleder, det da Hanne-Kristine Tornam, som leder for bærekrafttjenestene i EU. Og de også, i fjor la de fram en kartlegging blant annet, der de så på klimarisiko, altså hvordan det ble håndtert av norske selskap. Og der kom det en oppfølgingsrapport også, senere i år. Ja, riktig. Og da har jeg ikke blitt betalt for å si. Nei. Du pålogget? Snart. Sånn. Se bra. Kan man bruke den? Hør du da? Takk skal vi på deg. Mute. Sånn. Takk! 10 minutter. Yes! Fra Bergen snakker jeg mye. yes, så jeg kommer herfra. Hey. Vi jobber med bærekraftstjenester. Vi jobber med både selskaper og investorer, og det vi spesialiserer oss på er hva som er muligheter og risiko i miljø- og samfunnspåvirkning. Og det er noen av teamet mitt som sitter her bak. Kan vi ikke? Yes. Og der var de. Så vil jeg snakke om noe av det vi virkelig brenner for, og ser at det er en av de viktigste tiltakene vi har for å på en måte komme til et lavkarbonsamfunn. Og det er mye av det vi jobber med hver dag. Og det koker egentlig ned til informasjon og bevissthet som viktige tiltak for å få til for å kunne møte klimaendringer. Og så skal vi snakke litt konkret om på en måte, hvorfor det er viktig og hva vi må gjøre for å få det til. Jeg skal ikke snakke så mye om den undersøkelsen vi har gjort for Miljødirektoratet på klimarisiko, men den finnes på våre nettsider. hvor klikker jeg da? Du må også klikke på sette. Ja. Ja. Jeg hadde lyst til å begynne med på en måte en problemstilling. Jeg tror vi begynner å bli mer og mer vant til alle sammen. Vi har lyst til å være bærekraftige forbrukere, men det er ikke så veldig lett å vite hva man skal gjøre alltid. Og det gjelder for selskaper, og det gjelder for investorer også. Og altså, dette her, denne plastvinflasken, er jo faktisk et av de viktigste klimatiltakene til Vinmonopolet. Det er en av de kundene vi har jobbet med, og vi har sett at klimautslippene deres kommer jo først og fremst fra transporten av tunge glassflasker. Så deres tiltak har vært å øke andel glassflasker. Og så kommer hele problemstillingen rundt det, og plutselig var ikke det så veldig sexy lenger. Men så kan du ikke heller pushe kartongbokser, det heller ikke innover. Så det er komplekst. Og vi trenger informasjon, og vi trenger at det blir lett for oss å ta gode valg. Og som på brukersiden så tenker jeg egentlig at i fremtiden så må vi kunne se for at et endgame, at vi kan gå i butikken og scanne et produkt, og så får vi informasjon som gjør at vi kan sammenligne det produktet med de temaene som vi bryr oss om. Men ja, vi har en lang vei å gå før vi er der at vi har nok informasjon og bevissthet til det. Så det som på en måte er mitt hovedbudskap er at åpenhet fra næringslivet er viktig, fordi at gode beslutninger er avhengig av god informasjon. Uten den informasjonen så klarer vi ikke å komme oss videre. Og det er mer og mer interesse rundt bærekraftig investeringspraksis,
Og tydeligere og tydeligere også at det er lønnsomt å investere i selskaper som har fokus på miljø og samfunnsansvar. Og det kom ut en undersøkelse nå nylig fra Axioma som viser at selskaper med høy ESG-skår har også høyere avkastning. Så det er jo fint utgangspunkt. Men vi mangler informasjonen. Vi hadde tidligere i dag et annet seminar hvor Sascha Beslich fra Nordea var snakket. Og han var ekstremt tydelig når vi spurte ham hva trenger dere fra selskapene. Og det han sa var at vi trenger verifisert klimarisikoinformasjon. Det var enkelt språk. Uten den informasjonen så kan ikke de integrere disse hensynene i sine modeller. Før vi har det, så bare funker det ikke. Og det samme sier Matthew Smith på en veldig fin måte som driver med bærekraftinvesteringer i Storebrand. Han sier shit in, shit out. Så vi må ha god og verifisert informasjon også. Så er det jo også et viktig poeng for myndigheter. Skal man lage god politikk, så trenger man også å vite hvor påvirkningen er, og hvor man kan gjøre noe med den. Sorry, det språket litt. Et annet poeng jeg ville gjøre, er at åpenhet er faktisk en drivkraft for endring internt i selskapene. Og det er jo det vi egentlig ser i vår hverdag, at selskapene har et press på seg til å være åpne om hva de gjør med bærekraft, og til å vise hva slags langsiktige strategier de har. Og det som skjer da, er at man starter samtaler som de ikke ellers har hatt. Plutselig så begynner vi å snakke om hva skjer i fremtiden, og hvordan skal vi møte det, og skal vi sette oss mål, og skal vi måle på det, og hva er egentlig strategisk når det kommer til bærekraft. Og jeg bare tok med et eksempel på et selskap som man ofte snakker om, som er flinke til dette, det er Unilever. De har satt en langsiktig strategi at over 10 år så skal de doble businessen sin, men halvere miljøpåvirkningen og øke den sosiale påvirkningen de har. Og det er skremmende hvor få norske selskaper som har en langsiktig strategi. Punktum. Og det er også veldig få som har gode langsiktige mål, og som har satt det opp mot business, den overordnede forretningsstrategien. Men heldigvis så har vi et push på åpenhet og rapportering på at man skal ha det. Investorene spør om det, og det er mer og mer krav til det, og det gjør faktisk at det skjer litt. Så en oppfordring til politikerne. I Norge så ligger vi etter andre land, og det gjelder krav til åpenhet. Vi har noen veldig kule eksempler som vi kan ta modell av, og som oppfordrer til å ta modell av. Frankrike har nylig innført et krav til klimarisikorapportering. Selskaper må rapportere på hvordan de er utsatt for klimarisiko, og investorer må vise hvordan de hensyntar klimarisiko i sine investeringsprosesser. Og jeg vet at det kommer til å starte masse samtaler som ellers ikke ville vært der. Kjempefint virkemiddel. I England så har de stilt krav til strategisk rapportering fra alle selskaper. Og da må man vise hvordan man skal skape verdi over tid. Ikke bare hva som skal skje neste år og neste kvartal, men hva skal dere gjøre tiden fremover. Og det er også samtaler som jeg er sikker på kommer til å føre til noen aha-opplevelser om betydningen av bærekraft i fremtiden. I EU er det allerede innført et EU-direktiv på åpenhet. Og det direktivet har de fleste implementert. Det som er kult med den, som vi ikke har, er at det er krav til at du skal se på risiko gjennom verdikjeden. Så det kravet er mye mer koblet til på en måte, strategisk forståelse av miljø- og samfunnspåvirkning enn det kravet vi har. Og så jobber man også med produktmerking på tvers av produkter, som vi også må kunne følge med på og se på. Så det er min oppfordring at vi må pushe selskapene mer til å tenke på bærekraft og langsiktighet, og pushe for åpenhet. Takk.
Bare for å få det siste helt klart, er forslaget ditt at de anbefalingene fra TFCD... Ja, riktig. Noen må gjøre noe med det navnet for øvrig. Men at de anbefalingene, altså det bør være obligatorisk rapportering etter den metodikken, er det du mener? Det er Frankrike har gjort. Og det er veldig spennende virkemiddel. Vi kan spørre politikerne etterpå. Takk skal du ha. Neste person opp på podiet som skal snakke om klimarisiko, det er Kai Martin Georgsen, som er direktør for samfunnsansvar og næringspolitikk i DNB, og bakgrunn fra blant annet Finansdepartementet tidligere. Jeg skal jo få den ut av håret. Åja! Oh, så kan du få den. Og jeg kan bare si han trøppet med at han rigger seg til, da. Skal bare si at etter at Bloomberg og Carney og disse la frem denne rapporten, så var et av de operative resultatene, det var jo blant annet at en del større selskap globalt satte seg ned for å finne frem, nettopp for å arbeide frem disse standardene, som er så vanskelig. Hvordan skal du operasjonalisere måte, denne kunnskapen som vi har vist her i dag, i tall som investorer og andre kan bruke. Og her sitter blant annet DNB inne fra norske side, som jeg tror som det eneste norske selskapet. Ja. Vær så god, 10 minutter. Takk for invitasjonen. Det minner om at jeg skulle egentlig skru på min egen stoppeklokke også. Jeg vet hvor vondt jeg har sagt halvparten. How can you turn that crap into a number? Er jo det av og til analytikere og investorer spør om, ikke sant? Alt det der som i gamle dager var bærekraftsrapporter eller fine greier om samfunnsansvar, de dagene er over. Noen andre får lage sånne glossy brosjyrer, det er ikke vi som har ansvar for bærekraft som gjør. Spørsmålet her er jo hva er det vi kan gjøre, hva er det som har mest tiltak? Jeg tror jo at ja, vi kommer ikke til å redde verden, men vi kan være med på det. Og et av de viktigste tiltakene er jo at vi begynner å snakke med kundene våre om det på den måten vi har begynt med. Jeg pleier til å si til nettopp Anja og andre i den frivillige organisasjonsverdenen, det skjer ting når kapitalen begynner å følge idealistene. Ikke fordi at vi deler alltid helt synet på hva som er riktig, men vi begynner likevel å erkjenne at vi er i større grad enige om hva som er målet, det er fremme, om hvordan i hvert fall verden bør bevege seg, hva som er en positiv samfunnsutvikling. Og vi har jobbet med vår strategi for samfunnsansvar i DNB, så har vi faktisk sagt at når vi gjør strategiske valg, når vi tar beslutninger, så skal det være lønnsomt på lang sikt. Så finanskriser har jo skjedd fordi at man har gjort ting som kortsiktig er lønnsomt, men ikke langsiktig. Og at vi skal kunne faktisk si at det bidrar positivt til samfunnsutviklingen. Og jeg tror at jeg tar med liksom den her crap-biten, selv om det liksom er preik, så handler det også om et kulturskifte som skjer i finansnæringen, og hvor vi i større grad må tenke på oss selv som samfunnsaktører som har et ansvar. Men så utover det moralske og litt sånn høyverdige borgeransvaret vi har, så er det nettopp å få det inn i, altså oversette klimarisiko til finansrisiko. Hvordan får du det inn til å være noe vi beregner når vi skal nettopp gjøre de finansielle vurderingene? Og da er det vår utfordring i det vi jobber med her nå, det er nettopp at det finnes ikke noen enkel måte å gjøre det på. Vi sitter nå nettopp i denne piloten, som du nevnte, i et arbeid i regi av FN om hvordan skal vi greie å måle overgangsrisikoen som det var her. Hvilke scenarier kan man se for seg fremover knyttet til teknologisk endring, knyttet til at det skjer markedsendringer, at altså forbrukerne etterspør ting på en annen måte. Og det å ta de der lange scenariene der, oversette det inn i en portefølje av mange ulike selskaper. Vi har spilt inn vår olje- og gassportefølje i den testpiloten. Og det er en ganske... Jeg skal si at dette er vanskelig. Og her, men det viktige nå er at vi har... Nå har vi fagnørdene på den jobben,
som prøver i hvert fall å gå inn i modellene. Og så er utfordringen for oss og for myndigheter, det er jo at de modellene som vi bruker, og som myndigheter, skal jeg si, jeg tror jeg skal gå over til den håndholdte, for jeg blir veldig plaget av denne skrapingen. Så hvis noen kan skru på den. Den er på. Hvis, og de modellene som vi da bruker for hvor mye egenkapital skal vi ha når vi låner penger, de er jo i sin natur tilbakeskuende. Det er det som er utviklet internasjonalt, og som i stor grad også er kommet nå EU-veien og på andre måter. I forbindelse med finanskrisen så har man styrket kravene til bankene. Men det vi legger inn i de modellene, det er hva er sannsynligheten for tap basert på historikken bakover. Og det er liksom, det er jo det beste vi, eller det er det eneste vi vet. Men vi vet også at vi står overfor noen helt radikale endringer fremover, knyttet til blant annet klimaendringer, fysisk risiko, overgangsrisiko. Men i tillegg også så er det andre risikotyper som treffer mange næringer, blant annet digitalisering, teknologisk disrupsjon som skjer. Og det vi ser da som bankfolk, det er rett og slett at disse modellene, ja, de forteller noe om fortiden, men de er ikke så nyttige når vi skal se fremover. Og der må jeg si at jeg kanskje savner, en ting er liksom å si at vi skal ha altså noe krav, og at politikerne kan vedta et eller annet som er noe krav. Men politikere kan jo også gjøre mer, og myndigheter skal også gjøre mer enn bare krav, det er også å delta i en dannet samtale. Og det er mer av det på Arendalsuka enn kanskje det vi kan lese på VG-nett. Og der savner jeg norske myndigheter i en større faglig diskusjon om klimarisiko. Hvis vi går inn på Bank of England, og til og med på Finansinspeksjonen i Sverige, og leser om, og googler klimarisiko, så får det mange vitenskapelige, faglige artikler om dette her. Som gjør også at når de følger opp bankene i samtaler, og tror dere meg, vi har en del møter med Finanstilsynet, hvor de stiller mange spørsmål, så gjør det at motparten er mer opplyst og er mer interessant og stiller oss spørsmål som vi må gå hjem og gjøre hjemmelekse på. Og den der har ikke vi helt i Norge, og der ser jeg kanskje at man burde kanskje ta inn over seg i større grad det som da Mark Carney i Storbritannia har sagt, nemlig at den største trusselen mot finansiell stabilitet fremover, det er klimaendringer. Så utover liksom den der litt sånn enkle diskusjonen om hvilke krav skal vi stille til rapporteringer, så tror jeg også at man skal ha en intelligent tilnærming fra politisk side om hvilken rolle kan myndigheten spille i denne samtalen. I tillegg så har jeg lyst å trekke fra, og nei, jeg skal si en ting først, og det er at på vår side da, og det er liksom viktig at vi har vår del av dette ansvaret, det er jo nettopp å greie igjen å stille de gode spørsmålene til våre kunder, til våre bedriftskunder da, først og fremst, som jeg tenker på, som er der hvor vi kan gjøre en veldig, veldig stor forskjell. Vi må bli bedre på kundeseleksjonen. Vi må bli bedre på at vi velger å finansiere de kundene fremover som har en plan for et lavutslippssamfunn. Og så er det slik at vi vet at hvis vi velger å putte penger også i fornybar energi, så er ikke det sånn at da er vi i himmelriket uten problemer. Da støter vi på nye dilemmaer. Sånn er det jo også i politikken, ikke sant? Da kommer du opp i spørsmål som urfolks rettigheter, hvor mye inngrepen i naturen skal du gjøre. Du stimulerer for eksempel elbiler som igjen da skal produsere batterier, og hva gjør ikke det også med tilgang til enkelte råvarer. Og det er det er i det hele tatt ha dette perspektivet, det å greie å integrere de problemstillingene og gjøre de avveiningene, det er jo det som er kanskje det aller mest krevende. Og i det hele tatt det å erkjenne at vi har noen dilemmaer, det tror jeg er viktig. Og på sånn sett, den samtalen vi da har med våre kunder, hvor vi sier at ja, det er greit det du gjør i dag, men når vi møtes om et år, og kanskje på julebordet til jul, så har du kanskje hatt en plan eller en diskusjon i styret. Det er jo forskjellen på å være en bitteliten investor som kanskje av og til norske finansinstitusjoner er i den store sammenhengen,
at som långiver så har vi en fantastisk tilgang til selskapsledelse, til de sentrale personene i selskapet. Og det der jeg håper også at, skal vi si, idealistsiden, dere som håper å si, kjemper liksom, på klimabevegelsen, at dere også ikke bare sier at ja, men her må dere trekke dere ut, dere må ekskludere, men at vi også får lov til å si at ok, men vi tror faktisk på at vi, dette selskapet kan vi finansiere også de 10 neste årene. Ikke fordi at det er perfekt i dag, men for at det blir litt bedre i morgen, hvis vi kan være med og pushe dem i riktig retning. Og så helt til slutt, jeg tror at et viktig tiltak også går inn til diskusjonen etterpå, det er at hvis vi skal tenke hvor det har størst klimaeffekt, det vi gjør i Norge, så er det å gjøre også noe innenfor de næringene hvor vi har et globalt avtrykk. Havnæringene for eksempel, norsk innenriks sjøfart, de står for så mye som 9% av CO2-utslippene i Norge. Men i tillegg, hvis vi får gjort noe med det, på standarder, på altså, teknologiutvikling, så vil det ha en fantastisk påvirkning på de globale utslippene av CO2, ja, men også av svovel og NOx. Fordi at de igjen vil da utvikle teknologi, bruke vår kompetanse internasjonalt. Og da kan vi også sette et enda større avtrykk enn bare det lille Norge isolert sett har. Og det tror jeg man skal ta inn i perspektivene og tenke verden utenfor Arendal. Siste innlegg før vi slipper politikeren til, det fra Peter Fusdal. Han kom fra Rogalands finansmiljø i Rogaland. Og hvis dere søker opp hans navn på nett, så vil dere blant annet følge en, finne en del nyhetsoppslag. Da du ser han spilte en aktiv rolle i kulissene når Fornybare AS, det som er nå Nysnø, ble plassert i Stavanger. Og blant annet sa at det å tro at disse investeringene det er et tapsprosjekt, det er tull. Her skal vi ha minst like gode, god, høy avkastning som andre investeringer. Og vi er veldig glad for at du kom. Takk. Du er pålogget. Jeg er pålogget og virker kanskje bedre. Mindre bråk. Veldig bra. Hei alle sammen. Jeg har fått gleden av bli stilt til veggs om hva finansbransjen kan gjøre i kampen mot klimaendringene. Og det har jeg tenkt å si noe konkret om. Vi alle starter med dette. Jeg tror vi slår inn åpne dører om at dette er utfordringen. Sånn at det er jo helt åpenbart at vi lever et liv på denne jorden som er belastende for det miljøet vi lever i. Problemene er mange, de er nære og de er fjerne. Og vi kan selv egentlig ønske å kjempe for de utfordringene som faller oss nærmest og som vi ønsker å engasjere oss i. Men la meg gjøre noen refleksjoner om hvordan jeg og vi i finansbransjen kan gjøre noe med dette. Men først la meg introdusere meg selv litt grann. Jeg heter Peter Fusdal, og jeg har hatt gleden av å bygge 4 milliardvirksomheter. Og det å bygge store virksomheter er veldig moro, og det er veldig givende for meg selv, og gjerne forhåpentligvis for aksjonærene som jeg har jobbet for. Jeg kom til Stavanger i 92, og var med å bygge opp Statoils bøyelastevirksomhet. Før de solgte sin virksomhet til TK og bygde opp feltutviklingsavdelingen fra 2001, før det ble mulig å bygge oljeselskap, nye små oljeselskap på norsk sokkel. Og da var jeg med som nummer 2 i teamet for BNG, et gasselskap. I 2008 så var det miljøvennlig LNG som var tingen. Vi skulle lage LNG og forsyne tungindustrien som brukte tungolje med mindre utslippsprodukt fra LNG. Etter 2011 så har jeg hatt gleden med å følge opp nesten 100 direkteinvesteringer og fulgt opp 3 investeringsselskaper, hvor kanskje Styrbjørn, som hovedaksjonær i Hightech Vision, er blant de mest kjente som et ledende olje- og gassfond i Europa. Så var det jo 2 års arbeid med Fornybar, som vi fikk til Rogaland. Men fra 2014 så har det vært utrolig motiverende og gøy å jobbe med å få bygge kompetansen og forberede oppstarten av et kompetanseprogram for å kunne investere i bærekraftige selskaper. Og det er det konkrete som jeg
ønsker å si litt grann også om i dag, som heter Playbook 17. Men la oss slå fast det som var intro, nemlig at bærekraftige investeringer er veldig bra. Det er bra for miljøet, det er bra for det samfunnet vi lever i, det er morsomt å jobbe med det, du treffer fantastiske mennesker, og ikke minst er det deilig å se at du har et samfunnsoppdrag som du kan være stolt av å snakke med din omverden om. Vi føler det er politisk korrekt, i hvert fall for oss som ikke er direkte i politikken. Og ikke minst, som sagt, det er knallgod butikk å drive med. Vi har selv sett på avkastningen av 26 impactfond rundt om i Europa, og de leverte i snitt 7,3%, og det er 1% bedre enn oljefondets nettoavkastning over 5 år. Og heldigvis er ikke dette bare noe jeg kan konkludere. Harvard har gjort akkurat det samme. Det er vesentlig bedre å investere i bærekraftige selskaper. Cambridge Associates gjorde også en studie på 51 selskaper, og de så at avkastningen var rett og slett dobbelt så høy som referansegruppen. Så folkens, bærekraftige og impact-investeringer er bra på alle slags måter. Og det er behov for finansnæringen og finansbransjen i denne situasjonen. Det er behov for penger til selskaper i miljøkampen. I begynnelsen her så har Norge et fantastisk utarbeidet finansielt støttesystem som gjør at du kommer veldig langt i den tidlige fasen. Kostnadene er små, det er få ansatte, og dette ordner seg. På den andre enden så ser du de navn du kanskje har hørt om, og her er det også veldig enkelt å investere. Her kan du investere med Excel regneark. Selskapene har kommet gjennom voksesmertene, og det er egentlig bare å dure og gå og sitte i styremøter og få dette her til å vokse videre. Midt imellom er der de gode miljøselskapene er i dag. Det er vanskelig å lykkes, så hva gjør vi med det? Som hovedaksjonær i Norges største aktive investeringsfond, Hightech Vision, så var det viktig for oss å være en kompetent eier. Og det gjorde at vi tok kontakt med 25 av de mest ledende og beste investeringsfondene i verden for å dele erfaringer om praktisk drift og eierskap. Det gjorde at vi gikk inn i detaljene på hvordan de drev teambuildinger, beslutningsprosesser, ansettelsesprosesser, fordelte overskudd og ansatte folk. Og vi har de siste 3 årene utvidet disse samtalene til mer enn 50 fond globalt. Og snakket med de hvordan offentlige fond, grønne fond, startup-fond, vekstfond, småfond, storefond, alle gjør det for å lykkes. Utfordringen er at alle disse små undergruppene lykkes på litt forskjellige måter, og det er her håndverket er for i å lykkes. Heldigvis har vi lagt denne informasjonen i en database som gjør at det er ganske enkelt for oss å finne frem og tune inn hvordan man skal lykkes. Og det var litt av bakgrunnen for at vi kunne bidra i Fornybarfondets oppstart, og at det kom da til Rogaland. Men etter nærmere 20 år i bransjen, så er det definitivt på sin plass og på tide at vi bruker denne kompetansen og dette internasjonale nettverket til å bygge et moderne og modent fond for fremtidsrettede investeringer. Rett og slett å ha et fond som kan gjøre forskjell i den verden vi lever i. Så vårt bidrag da, helt konkret, og det går både til politikere og til banker og til rådgivningsselskaper, det er at vi ønsker å lage, vi er kommet godt i gang med å lage Playbook 17, som er et kompetansedrevet fond, for å gi entreprenørene den kompetansen og det nettverk de trenger for å lykkes. Vi skal investere i impact-selskaper som skal gjøre verden til et bedre sted, og som bidrar aktivt til minst 11 av bærekraftsmålene til FN. Disse selskapene vi skal investere i er dette midtsegmentet, så de skal være veletablerte selskaper i Norge og andre nordiske land, og de skal ha ambisjoner om å vokse internasjonalt og komme til OL om du vil. Så vi kjører en Hjertingevitsen fra Sandnes, varianten for finansbransjen. For hvis disse entreprenørene lykkes, så vil verden bli et bedre sted for oss og våre barn å være. Og da lykkes vi på alle slags måter. Og dette er god økonomi. Dette er god butikk, både for de med penger og de folkene rundt oss.
Miljøselskapene skal nemlig løse globale problemer, og det er et globalt marked disse selskapene skal skaleres i. Og vi vet hvor viktig det er å tilføre spesialisert kompetanse til hvert enkelt selskap. Og derfor så kommer vi til å lage en kompetanseplan for hvert enkelt selskap, en playbook, som de har i sport og idrett, og tilføre dem spesialister og instruktører som gjør akkurat det selskapet godt for akkurat det produktet. Vi har da et team fra Oslo, Stavanger og Silicon Valley. Og heldigvis har vi fått med oss Stanford og Harvard Business School, som spurte pent om å få lov å være med, for dette synes de var unikt. Og dette er første gang vi snakker om fondet, for de har bedt oss om å holde munn om det, inntil vi på en måte har tingene på plass. Nøkkelen er da å få de kretsmesterne og norgesmesterne av selskapet til de store markedene i Tyskland, Frankrike, Storbritannia og USA. Så med dette i tankene, så håper vi at vi kan bli Olympiatoppen for disse selskapene og gjøre en forskjell på veien. Så nå har vi gjort det beste vi kan med vår kompetanse for å lage den beste investeringsmuligheten vi klarer å finne, som er attraktiv og effektivt bidrar til miljøkampen og i arbeidet for å gjøre verden til et bedre sted. Vi har det internasjonale teamet på plass, og vi har i løpet av sommeren hatt 4 personer som har lett etter selskaper å investere i. Vi har en bruttoliste på 300, som vi nå jobber hardt med å gå gjennom, og det kommer stadig flere muligheter. Og her er det veldig mye spennende impact-selskaper som kan bidra akkurat i denne kampen som vi har hatt innledninger om. Allikevel er vi utrolig klare på at vi kommer ikke til å lykkes med dette hvis ikke andre pådrivere og investorer er interessert i å dele vår entusiasme. Denne miljøkampen, og i ønsket om å gjøre verden til et bedre sted, eller gleden i å arbeide sammen over landegrensene med noen av de flinkeste folkene som vi klarer å finne. Og her har vi faktisk alle et ansvar. Vi har ansvar som privatpersoner, og i kraft av de rollene vi har her i politikken eller i arbeidslivet. For markedet virker. Så selv om finansbransjen lager effektive miljøkampløsninger, så kommer vi ingen vei hvis ikke brukerne vil ha det. Og brukerne aktivt vil ha det. Så om dere er ledere eller er i fagforeninger og andre interesseorganisasjoner, så må dere kreve at pensjonskassene faktisk lager bærekraftige investeringsmuligheter. Partiene, stortingspolitikerne og regjeringsmedlemmene, og ikke minst embedsfolkene, de må tørre å tilrettelegge for slike miljøvennlige finansielle initiativ. Bankene, DNB, vi har jo hatt samtale med DNB, og de har ikke helt pikkskoene på plass. De må også tørre å lage produkter som de kan selge til sine privatmarkedskunder. Så folkens, her kan hver og enkelt av dere bidra til at vi lykkes. Så vi, noen av oss i finansbransjen, ønsker å bidra i miljøkampen. Du og miljøet vinner på at vi lykkes sammen. Så det er ingen grunn til å vente. Her er det bare å ta plass og gi gass. Takk. Bare ett kjapt spørsmål som en bro til politikerne. Hvis det hadde kommet et selskap til deg, og så hadde sagt at vi ønsker å produsere det mest rene oljen og gassen i verden. Når verden kom til 2030, så er vår ambisjon at ca. 20% av det vi investerer, det skal gå i fornybar retning, men ellers skal gå og produsere ren olje og gass. Hva hadde ditt råd vært til det selskapet, eller til de investorene som vurderte å gå inn i dette selskapet? Altså, det er litt utfordrende å vite, hva er ren olje og gass? Jeg har jo vært i oljebransjen lenge nok til å vite hvordan det foregår i praksis. Vi lar det henge, så kaller du opp politikerne. Og da ønsker vi velkommen til Espen Barth Eide fra Arbeiderpartiet, Lars Haltbrekken fra SV og Stefan Henglund fra Høyre, alle sammen energi- og miljøkomiteen på Stortinget. Men bare for å sette litt sånn stemningen da, så bare sette hvor er staten i dag eksponert? Sant? Vi har et oljeskatteregime som gjør staten til
indirekte eier av utbyggingene på sokkelen. Minst 88% kan skrives av på investeringene. Man driver også med direkte investeringer gjennom Petoro eller statens direkte økonomiske engasjement, som gjør at staten også tar en direkte eiendel i disse feltene, eller utbyggingene eller infrastrukturen. Så har man et eierskap, som gjør også at staten eier da majoriteten i den største operatøren på norsk sokkel, Equinor. Man gir lånegarantier gjennom GIEK til olje- og gassektoren. Og så har vi da et oljefond som ved utgangen av fjoråret hadde mer enn 300 milliarder investert i olje- og gassaksjer. Så Norge er, altså norske stat, vi er på en måte tungt eksponert mot olje og gass. Og denne høsten her, så er det altså rundt jul, så kommer da Skank-utvalget med en rapport som skal se på, som skal egentlig brette ut Norges risiko, finansielle klimarisiko. Og da vil jeg bare starte med Barth Eide, altså bare spør, nå kom det en utfordring fra Anja, sant? At når man diskuterer klimarisiko, så kan ikke vi utelukken bare tenke liksom finansielt, men også tenke utslippskutt. Er det et perspektiv du kommer til å ta med når Stortinget nå skal behandle disse store sakene? Ja. Hvordan vil du prioritere? Ja, altså det jeg mener at Norge, altså jeg kommer fra Arbeiderpartiet, vi er et teknologioptimistisk, industrivennlig klimaparti. Og jeg tror veldig sterkt på at teknologien nå gir muligheter som ikke var der før til å kombinere fremtidig verdiskapning med å lykkes i klimakampen. Og det måtte bli, altså, problemet blir større og større, som Anja veldig godt beskriver, men muligheten er også derfor å løse dem. Og da må Norge være, vi som virker nå, må være like kloke som de kloke menneskene, vil jeg si, som tok oss inn i oljealderen, og som så både potensialet, men også utfordringene, og som sørget for en balansert inngang i en helt annen type økonomi enn vi hadde på begynnelsen av 70-tallet. Og at vi har noe ansvar for neste kapittel, for hvordan vi reduserer den eksponeringen mot olje som AS Norge og staten Norge har. Og det går ikke ut på, det er ikke en diskusjon vi skal slutte å produsere i morgen, men det er en diskusjon om å skjønne hvor dette bærer, og skjønne at vi har et sett av utfordringer hvor vårt bidrag til klima, til å redde jordens klima, er en viktig del, men hvor vi også skal ha samfunnsmessig rettferdighet, arbeidsplasser, verdiskapning samtidig. Jeg tror det går an, og jeg mener at det å ta klimarisiko på mye større alvor er riktig og viktig. Jeg mener at det er veldig mye inspirasjon å hente fra privat sektor. Jeg jobbet i Verdens økonomiske forum og opplevde på veldig nært hold hvordan mange toppledere i store selskaper, for eksempel Paul Polman, som jeg kjenner godt, som er leder, men det er veldig mange andre, så at her hjalp det å ta et ansvar selv, og at det var både bra for verden og for selskapet å gjøre det. Men så er jeg også enig i Anjas åpningspoeng at dette er bra, men det er ikke nok. Så det er også like viktig at vi gjør det som politikere, og jeg mener at vi må basere oss på den omstillingskompetansen som det norske samfunnet har vist, også til den store omstillingen vi nå skal gjennom. Stefan, i dag kom utslippstall, så du slipper å si det selv, som viste en liten nedgang i utslippene i CO2 fra 2016 til 2017. Det er riktig retning, farten for lav. Bør man få en diskusjon når man på en måte får alle områdene hvor staten er eksponert, og man skal diskutere hvordan man skal redusere risikoen, bør du også da diskutere hvilke av de tiltakene som kan redusere risikoen har størst utslippseffekt? Ja, for det mener jeg her går også i et viktig prinsipp for mitt parti når det gjelder klimapolitikk. Altså vi sier vi skal alltid prioritere de klimatiltakene som gir størst utslippskutt per brukte kroner. Det mener jeg må være grunnlaget for enhver effektiv og god klimapolitikk. Og så var det sånn at ved valgkampen i 2013, en av de tingene vi gikk til valg på, en av de tingene vi sa, og som vi egentlig hadde snakket om lenge før valgkampen 2013, det var at vi har en økonomi, vi er et land som er for avhengig av en næring. Og derfor har jo denne regjeringen begynt det arbeidet med å omstille Norge, med en grønn omstilling. Det gjelder både i skatte- og avgiftspolitikken, men det gjelder også i hvordan vi bruker virkemiddelapparatet. Enova for eksempel har aldri vært mer ressurssterk enn det er i dag. Innovasjon Norge jobber med dette, men også nå også dette investeringsselskapet Nysnø, som jeg synes er veldig spennende.
Så vi gjør mange av disse tingene, og vi har vært klar over det lenge. Og så vil jeg bare si, siden du liksom tok hele den olje- og gassnæringen, to ting om det. Det ene er, da vi var på klimatoppmøte i Bonn, og vi må lytte til dette også. Da vi var på klimatoppmøte i Bonn, så satt vi i møte med klimapolitikere fra Tyskland, og de var medlemmer av MDGs tyske søsterparti. Hva sa de til oss? Jo, de sa, vi trenger gass fra Norge. De var helt klare i det. Vi trenger gass fra Norge for at vi skal bruke mindre kull. Det synes jeg er viktig at vi lytter til. Og så mener jeg, det andre poenget mitt, er at det norske paradokset er ikke det Anita Krohn Traaseth skrev i en kronikk i fjor, nemlig at vi er et land som er opptatt av klimapolitikk, men som allikevel har en petroleumsnæring. Det norske paradokset er at vi har en petroleumsnæring som har vært veldig viktig for vår velstandsutvikling, og teknologiutvikling og kompetanseutvikling, samtidig som vi driver og reiser rundt i verden og ber folk være så snill om å slutte å bruke disse produktene som er så viktige for vår velstand. Det er det, og det er det norske paradokset. Og det er, ja. Men det er et paradoks vi skal fortsette med. Ja. Konkret spørsmål. En ting er, husker du hvem det var, så Tore Furevik, Bjerknesenteret-direktøren, som ble referert til, som sa at en ting er eksisterende felt, som skal putre og gå i lang tid. En annen ting er nye investeringer med veldig lang tidshorisont. Så kan du si at selskapene tar en risiko, men når du ser på hvordan staten også tar en risiko i på en måte, de nye utbyggingene, bør man da, som du sier, hvis man bygger gradvis ned, klokt på en fornuftig måte, som man bygger det opp, bør man da se på skatteregime, direkteinvesteringer og andre ting som kan dempe risikoen for staten? Hvem spør du? Deg. Da skal jeg svare på det. Jeg er ikke der i dag at jeg vil gjøre noe med oljeskatteregimet. Fordi, og jeg mener det er en feilslutning å si at for eksempel selskapet med årsokkel ikke betaler inn til den norske stat i skatt. Altså, det er ingen som betaler så mye skatt inn til Norge som selskaper på norsk sokkel. Men hele denne diskusjonen er jo en diskusjon vi vil ha, og det er jo derfor vi som det første landet i verden har satt ned dette klimarisikoutvalget. Hvor vi skal få alt dette på bordet, få en skikkelig faglig diskusjon, en dannet samtale fra politikere, som det ble etterlyst her, og hvor vi kommer til å ha brede prosesser, og hvor regjeringen er helt klar på at det den rapporten sier, det kommer vi til å ta utgangspunktet i utviklingen av videre politikk. Men oljeskatten rører du ikke. Lars Haltbakken, du var tidlig ute med å... Nå snakker vi om dette Skancke-utvalget. Skancke-utvalget som skal levere en rapport i desember. Og du var tidlig ute med å kritisere mandatet, for du mente at de har fått et for snevert mandat. Ja. Er du lite optimist på den debatten som kommer til å følge i etterkant når de leverer? Nei, for jeg tror det er nok av politikere som kommer til å ta opp de spørsmålene, og det er nok av miljøorganisasjoner, forskere og andre også som kommer til å ta opp de spørsmålene. Og jeg tror at ja, vi er nødt til å gjøre noe med det norske oljeskatteregimet. Det vil også bidra til å redusere norske utslipp gjennom at vi kommer til å få færre utbygginger, nye utbygginger på norsk sokkel fremover, når vi sier til oljeselskapene at nå er det faktisk dere som blir nødt til å ta det meste av den økonomiske risikoen, og ikke staten lenger. Vi står nå i fare for å få en del oljefelt som er i gangsatt, som nok kommer til å bli lønnsom for oljeselskapene, men som kommer til å bli rene tapsprosjekt for den norske stat. Goliat er et eksempel, og det diskuteres også om Åsta Hansteen kommer til å bli et tap for den norske stat. Og hvis vi da ser at den økonomiske risikoen for oljeselskapene da kutter det også norske utslipp, og det gjør også at vår klimarisiko blir betydelig lavere. Jeg tror kanskje allikevel ikke at det er det viktigste tiltaket vi gjør for det internasjonale samfunnet. Hva er det viktigste? Da tror jeg vi skal ta lærdom av elbilpolitikken vår, hvor vi har utviklet en politikk som har gjort det lønnsomt å bruke elbil framfor fossilbil. Og der har politikken blitt en eksportvare. Norge produserer jo ikke elbiler, men vår politikk har blitt en eksportvare som andre land kan lære av. Jeg tror at det er fire områder hvor Norge kan gjøre en forskjell internasjonalt.
det er på karbonfangst og lagring. Nå går vi heldigvis videre med to prosjekt, Klemetsrud i Oslo og Breivik i Porsgrunn. Så skal vi fortsette regnskogssatsinga, for der har vi blitt ganske gode. Vi skal satse mer på fornybar energi i utviklingsland. Der har det vært kuttet i de siste fire årene før valget i fjor fra regjeringen. Vi er nødt til å øke innsatsen der. Og så, det fjerde. Jeg tror at vi gjennom å satse på en elektrifisering av kysten i Norge stiller krav til både store og små båter om at de skal være utslippsfri, basert på hydrogen og strøm. Så vil det være noe som vi kan ta internasjonalt og som vil ha stor betydning for en næring som har betydelig utslipp globalt. Jeg tror alle kommer til å bare si at her er de enige om, men jeg har et spørsmål som går mer på, som går på oljefondet. I slutten av august så kommer Øystein Tøgersen som er rektor ved Handelshøyskolen. Han kommer da, han leder et ekspertutvalg som skal se på energi, altså aksjeinvesteringen i olje og gass til oljefondet. Hva vil være Arbeiderpartiets respons hvis de foreslår at her skal man trekkes ut av olje og gass, sånn man gjort av kull? De argumenterer jo uansett finansielt. Og så har jeg lyst til å bare dvele litt, for at når jeg hører liksom Steffen Heggelund og Espen Eide, så tenker jeg ofte at hvis dette har vært Norsk olje og gass sitt møte, så har det på en måte hatt en litt annen vri på historiene. Og da har du gjerne hatt den der vi skal leve av olje og gass i mange år tid. Og da har jeg bare lurt på, er det vanskelig for dere to som liksom de store etablerte partiene å måtte være litt ærlig? Sant? Og så her skal du balansere mellom, du har fagforeninger og næringslivsorganisasjoner sant, som er tett knyttet opp til olje og gass. Og så skal du samtidig på en måte invitere til en ny debatt. Er det krevende? Og jeg tenker litt fordi at du har den Lofoten-sekvensen, sant? Og du kan jo fort komme med, og Equinor-navnet, sant, som dere var imot. Så kan du fort komme en sånn, den som byr først, så kommer den andre til å gå imot fordi at man skal score noen poeng langs Vestlandskysten. Er det sånn dynamikken fungerer, og hva mener du om olje- og gassaksjeinvesteringer i SPU? Ja, det er to veldig viktige spørsmål. Når det gjelder det enkleste, er det første spørsmålet, det er at altså, vi har jo allerede signalisert at vi har sympati for det, fordi den raskeste og enkleste måten å redusere statens overeksponering mot olje, er jo å ta fondet ut av olje. Og det kan man argumentere for fra et klimaperspektiv, det går grunn for det, men hovedstyret i Norges Bank sin vurdering er jo primært klimapolitisk, men det er rent finansielt, fordi at nå, altså du blir liksom dobbelt eksponert, det ene er at vi lever av inntektene her og nå, og i tillegg så vil vi bli for avhengig av utviklingen i oljeprisen, oljeetterspørselen, og det er mange ting som kan føre til at den faller, i alle fall sammen med hva vi gjør. Det var et veldig bra og interessant møte i går her, hvor Statkraft la fram sitt lavutslippsscenario for 2040, var det vel? Som sier at det er mulig å tenke seg 70% fornybar av kraft i verden om altså noen ti år. Det er jo veldig spennende, og det går på summen av teknologiske muligheter og forventer politisk trykk, et optimistisk, realistisk scenario. Hvis det skjer, så er jo det et problem for Jan Førstein, da. Problem for olje i Norge, samme hva vi mener om klima, så er det et problem, for da vil etterspørselen bli påvirket. Og derfor er det lurt å redusere eksponeringen. Er du oppnående der? Ja. Jeg er veldig opptatt. Jeg sier akkurat det samme hvilket møte jeg er på. Og det er lurt i Arendal, fordi at det er mange av de samme. Det er for det lurt i livet også. Men det er klart at det er avveininger. Altså store samlede partier har jo på en måte en større utfordring enn for eksempel et rent miljøparti eller et rent forbruks liksom tut og kjørparti uten å nevne navn. Men nettopp derfor er det jo at jeg sier at vi må da basere på oss på vår solide, lange samfunnsmessige erfaring i å omstille oss i flokk, altså gå sammen og tenke, se kursen og så sørge for at folk er med på den kursen, og jeg er veldig tydelig på her og veldig mange andre møter, at jeg mener at det er en kurs mot et mye mindre oljeavhengig Norge, som samtidig skal ha industri og arbeidsplasser og verdiskapninger. Og jeg tror at noe av det viktigste vi gjør er å kjøre massivt på elektrifisering, at Norge kan bli en demonstrator for verden på at alt kan elektrifiseres som det kan. Og det betyr at når altså, kinesere og indere også oppdager det, så kommer de og lærer av oss, og kanskje også kjøper noen av våre produkter. Heggelund, Statoil.
Equinor. Hvorfor skal staten eie et selskap som Equinor? Hvorfor skal vi ikke gjøre det? Ut fra et høyreståsted. Om grenser for politikk. Hva skal staten drive med? Nei, men ikke sant? Det er litt sånn typisk misforståelse om Høyre, da. At vi er imot... La meg stille et spørsmål. Hva vil du med Equinor-eierskapet til staten? Jeg vil ha en forutsigbar, langsiktig, både kompetanseutviklende og inntektsbringende stort selskap for Norge, som har røtter i hvordan vi driver selskaper på i Norge, og etter norske tradisjoner. Jeg synes det er veldig viktig. Og et av de spørsmålene vi fikk på e-post her var om vi skulle selge oss helt ut av det. Nei, det er absolutt helt imot. Vi trenger å ha Equinor på norske hender og være med på å eie Equinor. Og bare se på den utviklingen som skjer i et selskap som Equinor. Ja da, det er et... De driver med olje og gass. Det gjør de. Men de er også veldig offensive på nye teknologier. Vind, for eksempel. Og det viser at dette er et selskap som tar utviklingen på alvor. Når du hadde møte med Statoil, så fikk du alltid et lite sånn glass med olje. Nå, når du har møte med Equinor, så får du fortsatt et glass med olje, men du får også et glass med vind, da, som de påstår er fra Skottland, men jeg vet ikke, det kan jo bare... Men den står nå på kontoret og bidrar til pynten. Men, ikke sant? Men det viser at det er en helt nødvendig utvikling også i Equinor, og det er veldig bra. Den referansen, når jeg spurte deg om dette selskapet, så var det jo en referanse til Equinor, fordi at de er flinke med gadgets, og de er flinke med kommunikasjon, men når du ser på forretningsstrategien, så har ikke det endret seg benevnelsesverdig de siste årene. Når du ser at fortsatt så skal det være 80% fossil i 2030, når verden skal kutte ganske mange titals prosent CO2, og 20% fornybar, eller vind på flaske. Spørsmål til Lars. Hva bør staten gjøre med eierskapet til en ny Equinor? Du kunne ha stilt et mye vanskeligere spørsmål enn det, og spørt hvorfor vil du som tror at oljeindustrien er en solnedgangsnæring fortsatt at staten skal eie aksjer i et selskap du tror ikke har livets rett om 20-30 år? Og hvorfor vil jeg det? Jo, fordi at jeg tror at vi faktisk kan gjennom eierskapet påvirke det selskapet til å dreie seg bort ifra olje og gass og over på fornybar energi. Og til å bli en ledende aktør som i fremtiden også kan generere inntekter til Norge på det. Ok, du skal fortsette ordet, men jeg vil bare kjapt og bare si ja eller nei. Men altså, er det riktig? Er det stortingsoppgave å diskutere de langsiktige strategiene til Statoil som er den største eier? Eller er det noen som styrer i Statoil bør... Ikke opp lange, for etter halvpakkens ord, jeg vil bare liksom, få det avklart. Du må være litt mer presis. Ja, altså, en ting er å styre Statoil eller Equinor er litt dag til dag, men en annen ting er på en måte langsiktig strategien, sant? Hvor skal vi putte pengene våre i om 10-15 år? Er det sånn overordnet diskusjoner som du mener at Stortinget på planen skal gå bort i? Først synes jeg at Stefan har snakket som en sann sosialdemokrat, og det er alltid uredelig, så skal vi anerkjenne når han gjør det. Men, og jeg er også veldig enig med Lars i begrunnelse for at så lenge vi har dem, skal vi også... Vi har jo en eierskapspolitikk i Norge som vi er enige om, som gjør at vi ikke går inn og påvirker... Så du vil ikke direkte daglige beslutninger i styret, tar styret. Men det å legge føringer for hvor det skal på lang sikt, er selvfølgelig noe vi som hovedeier, altså avgjørende eier, skal menne om, og hvis ikke man kan menne om det, så er det ikke noe poeng med å ha eierskap. Stefan, enig? Som sosialadvokat? Ja, det vil jeg bare ta avstand fra. Ja. Stefan er tidligere sosialist. Ja, jeg har vært medlem i SV, men så ble jeg eldre. Ja. 20-30 sånn kan det gå. Ja. Jeg skulle svare kort, så jeg kan svare da kan jeg si jeg støtter meg til siste taler, bortsett fra det han sa om at jeg var snakket som sosialdemokrat. Og da er spørsmålet, hvilken debatt skal du få disse med på? Jeg synes det skjedde noe interessant i Stortinget i vår. Og så ble resultatet av den debatten at jeg stemte likt med Stefan. Og ulikt med Espen. Og det var diskusjonen om
Statoil skulle få skifte navn til Equinor eller ikke. Og jeg tenker at når man ønsker å ta den diskusjonen opp i Stortinget, så innebærer det en forpliktelse til å ta opp i Stortinget litt alvorligere siden ved Equinor også enn navnebyttet. Jeg synes at det skulle de få lov til å bestemme selv, og vi skulle ikke legge oss opp i det. Men det mener jeg innebærer et signal om at her kan Stortinget faktisk komme til å diskutere viktigere siden ved Equinor. Og jeg tror at hadde du hatt oljesanddebatten i dag, nå er de jo heldigvis ut av det, så ville du hatt et litt tøffere storting enn det du hadde for noen år siden. Kan jeg bare få... Ja, du får 10 sekunder til å replisere den. Skal jeg bare egentlig fortelle en litt morsom historie, var lov ikke å si til noen. Men det var at Eldar Sætre var på et møte med de andre toppsjefene i bransjen og snakket om liksom, det med ny strategi og Equinor, man skifte navn og sånn. Og så var det sjefen for Total, og så hadde ingen plan om skifte navn, for det følte at det dekket det meste. Ja, var god. Fra det ene til det andre, så blir det også dabbt opp sånt, fysrisiko, overgangsrisiko, som vi da diskuterer masse, men så er det også ansvarsrisiko. Og ser du globalt nå, så ser du at det var en viktig vekst i klimasøksmål. Både mot selskap, mot lokale myndigheter, mot staten. Er det et tema som bør reises høyere på dagsordenen i Norge? Og da tenker jeg, er det en risiko for at Norge med vår formue og vårt eierskap og alt sånt som står laglig til på hogst, og noen der ute skal finne ut hvem skal betale for de skadene vi blir påført på grunn av global oppvarming? Nei, jeg tror ikke det. Og, ja, kan du forklare det? Jeg skal jo begrunne svaret. Grunnen til det er at vi har en... Og dette vet jeg at det ikke er populært å si hos miljøbevegelsen, men jeg prøver meg likevel. Grunnen til det er at for det første så baserer vi oss på... Og det går litt inn i det når vi går lengre fremover i tid. Det er altså laget, og ikke av noen sånn konservativ tenketank, snarere tvert imot, så er det laget en oversikt over hvor mye av det fossile som må ligge. 6% av gass i Europa er det som må ligge i et 2-graderscenario. Og så vet vi at norsk gasseksport er viktig for andre land for at de skal kunne kutte sitt kullforbruk. Jeg har nevnt Tyskland, Storbritannia er et annet eksempel. Og så er det... En ting til, og det er at vi har en litt spesiell sokkel. Fordi vi stiller veldig strenge krav på vår sokkel. Verdens strengeste krav stilles det på norsk sokkel. Og vi leverer 2% av den totale etterspørselen. Så hvis du spør om det er Norge som kommer til å få slike klimasøksmål, hvis det kommer til å skje, så tror jeg ikke det. For vi har vist at vi tar ansvaret. Dette er jo en diskusjon som miljøbevegelsen og andre må stille seg om, er det den beste strategien for å vinne fram? Men den diskusjonen skal vi ikke ta her. Men ja, jeg tror det kan skje. Og så til dette med, ikke sant, Stefan, regjeringen, også Norsk Olje og Gass, og til dels Arbeiderpartiet, snakker om den norske gassen som frelsen for Europa. Ok. Hvis det nå er gass, at det er hensynet til Europa, utfasing av kullkraft og eksport av gass vi skal holde på å gjøre om fremover. La oss nå da i hvert fall bli enige om at da dropper vi nye oljeutbygginger. Og så konsentrerer vi oss bare om gassutbygginger. Det kunne ha vært kanskje et kompromiss, men det er man jo ikke villig til. Så til, kommer Europa til å øke sitt forbruk av gass fremover? Vel, analyser lagt frem av EU-kommisjonen viser jo at hvis de forsterker sine mål på fornybar energi, forsterker sine mål på energieffektivisering, så kommer behovet for import av gass til å gå ned. Og det er jo derfor norsk olje og gass, Equinor og norske statsråder har valfartet til Brussel for å argumentere mot strenge EU-mål for energieffektivisering, for at man frykter det går ut over norsk gasseksport. Hvis vi skal rekke å komme inn på dette med selskapsinformasjon.
Nei, du kan få bakle inn i svaret. Nei, ikke Stefan. Du skal få svaret på dette med selskapsinformasjonen som flere innledere kom inn med. Og det er dette med at du trenger et verb. Verb. Ja, det er bra svaret. Du kan bake det inn. Ja, avslutningsreplikken. Det blir sånn Stefan-greie her fra 5:30, cirka. Det er alle som vil høre det svaret Stefan Egger. Utrolig langt og spennende på en. Men det var flere som tok til at det skal næringslivet og investorer kunne, liksom, eller investorer kunne navigere riktig, så trenger man informasjon, politisk informasjon. Og her er det jo på en måte, hva er politikkens rolle i dette her, for å få det Hanne kalte verifisert klimarisikoinformasjon. Og Karl-Martin, du var jo litt inn på det samme, men så var det spørsmålet, skal du, er det nok å påby rapportering, eller er det andre ting som må gjøres? Det er også en modningsprosess som Markani sa i næringslivet, men hva tenker du på om det? Kan vi bare ta rekken bort, og så... Veldig kort. Jeg tror veldig på det. Jeg mener det er veldig riktig, og som ble sagt, så er det mange selskaper som da bare gjør det. Men jeg, altså rent prinsipielt, jeg kjenner ikke det konkrete forslaget, men rent prinsipielt tenker jeg at det kan være lurt å standardisere det, slik at det skal rapporteres på bestemt måte, for sånn klar og tydelig, slik at du kan faktisk måle mot hverandre. For ellers så kan man finne alle finner sin egen måte å rapportere på, og det blir ikke alltid så bra. Det blir alltid gunstig for dem selv. Så det for, og jeg tror det er noe som næringslivet vil ønske velkommen, fordi at min opplevelse med seriøst næringsliv er at de er glad i liksom det som heter level playing field. Altså bare reglene er like for alle, så er det greit. Altså karbonprising er greit, det er hvis det gjelder alle og sånn, og det samme her hvis rapporteringsplikten er like for alle, så skal vi klare det, så det må man gjøre. Og så mener jo jeg, å få lov å si det her, jeg mener jo at, altså jeg har foreslått i fjor at alle viktige politiske beslutninger i Norge også skal gjennomgå en klimatest. Altså, når man har et R-notat, så står det alltid økonomiske og administrative konsekvenser. Og det, selv om det ikke er noen, ikke sant, så står det, da står det. Ikke sant? Dette har ingen, altså det er en liten justering i ekteskapsloven, kanskje ikke koster noe, da står det. Mens det andre ting er enten koster penger, eller så tjener man penger. Og da mener jeg at det bør også være en annen setning, at klima, altså det er da selvfølgelig finansministeren som sier, så bør da klimaministeren uttale at dette tiltaket har ingen klimapolitiske konsekvenser, eller har positive eller negative. Det er ikke spesielt vanskelig å få til, men det vil gjøre at man har en bevissthet både i forhold til å forvalte statens formue, og i forhold til å forvalte statens klimaansvar, og det mener jeg man skal implementere jo før jo bedre. Det er jeg veldig, veldig for. Stefan? Ja, jeg tror egentlig alle er enige, så jeg kan svare veldig kort at ja, jeg synes den metodikken også vi ble introdusert for var veldig interessant. Jeg tar gjerne å snakke mer om det, og jeg er også veldig positiv at man har klimapolitiske konsekvenser av politiske tiltak. Det blir bedre og bedre, du, Stefan. Eller er det du? Ja. Jeg tror ikke jeg har noe godt sagt, og kanskje kan man faktisk her bruke miljøinformasjonsloven også som et utgangspunkt å forbedre den ytterligere, for den er faktisk ganske god, men for lite brukt. Tiden nærmer seg slutt. Jeg vil bare stille dere. Nå kom det litt sånn konkret sånn på det siste, men jeg vil bare spørre dere helt på slutten. Hvis dere skal ha, nå kommer klimarisiko som et stort tema. Sant? Det er mange oppspill denne høsten her, så kommer det sikkert også debattene ut ved våren og vinteren. Hvis dere skulle valgt én ting, ett ting som dere tenker, liksom, og jeg vet at kritikken er ikke så enkel, men dere skulle likevel liksom, bli tvunget til å tenke ett utfall av stortingsbehandling av klimarisiko, og gjerne liksom, tenkt liksom, hva har størst klimaeffekt, hva skulle det våre dere starte med Lars? Og da må jeg velge ett. Vi skjønner at det er vanskelig å velge, men... Nei, da tror jeg faktisk jeg vil velge at vi da konkluderer med at vi må endre oljeskatteregimen. Stefan Nikke, han er... Nei, det gjør jeg ikke. Og etter dette svaret så må jeg... For jeg, min neste debatt har begynt, så beklager. Så er det at det ene jeg håper på med klimarisikoutvalget er at vi får en faglig, sterk debatt. Det er dessverre slik i klimadebatten at ofte kommer det symbolpolitikk opp i diskusjonen som tar veldig mye plass. At vi får en mer faglig fundert debatt, det er det ene. Og det andre som jeg er veldig opptatt av, og som jeg vet også at vi egentlig skulle ha tid til å snakke om, det er hvordan Norge bidrar internasjonalt for å hjelpe land med å bygge mer fornybar energi.
Mosambik er et veldig godt eksempel. Der har vi begynt nå. Det skal være et solkraftanlegg som skal gi strøm til 170 000 personer. Det gjør vi gjennom Norfund. Og regjeringen har vært helt klart på at både klimafinansiering og denne type fornybar støtte, som gjør at mennesker hopper over fossileddet, det tror jeg blir veldig viktig. Det skal vi satse mer på fremover. Se til verden. Ja, tusen hjertelig takk. Ja, det er bra. Da gikk vi glipp av det foredraget. Ja. Det er en eller annen bar i Arendal som hvor han vil opptre selv mot det. Nei, altså, vi politikere hater jo å liksom bruke én ting før vi gjerne har åtte ting, men for å oppsummere igjen, så tenker jeg at jeg håper, altså, det er veldig viktig at det kommer. Jeg er enig med Lars med mandatet, men jeg er også enig med Lars at jeg er ikke så bekymret for mandatet, fordi at vi, resten av oss, snakker om det vi vil likevel. Så det kommer en debatt om hele bildet, og da håper jeg at det bidrar til at vi kan begynne å tenke på en helhetlig sammenhengende politikk for å oppnå flere ting samtidig som må henge sammen. Det er nemlig ikke mulighet, vi kan ikke bare løse klimakrisen. Vi skal også ha arbeidsplasser, også ha inntekt, vi skal også liksom ha rettferdighet og velferdsstat. Og det er ikke, og liksom, så kan noen kanskje her si at det bryr meg ikke om, for jeg er bare opptatt av klima. Nei, men da blir det ikke noe, det kommer ikke dit. For da får du den type velgere som stemmer på Trump, blant annet for de lover å gjenåpne i Amerika da kullkraftverkene, så får du på en måte en, altså faren for å få et reaksjonær respons. Så hvis vi klarer å få det til å bli en helhetlig fortelling som folk tror på, og som er realistisk, så vil det være en veldig god dag. Takk til politipanelet. Ja. Og takk også til alle innlederne. Se på dette som et forspill til den debatten om klimaskrisen som kommer til å skylle inn over både politikk og næringsliv i kommende tid. Og da egentlig vel videre til neste arrangement, så ses vi ut på kvelden. Takk for oss.